Nå er vi i Færder nasjonalpark, og her har vi problemer med slirekne. Vi har tre stykker som står på fremmedartslista i Norge, og det er parkslirekne som er her, så har vi kjempeslirekne, og så har vi hybrid mellom de to. Bekjempelsen av alle slirekneartene er helt lik. Sånn som her hvor vi har et stort bestand med høye planter, så velger vi ikke bladsprøyte. Da er det for stor risiko for avdrift av plantevernmidler. Her velger vi heller å kutte alle plantene, og heller behandle det oppslaget som kommer opp. Slirekneartene er noen av de artene det er ordentlig vanskelig å bekjempe, men det er mulig. Jobber du grundig og langsiktig, så blir du kvitt den. Vi opplever samtidig at det er stor variasjon hvor fort du blir kvitt den. Noen bestand blir vi kvitt etter første forsøk, andre krever kanskje en del år før du er ferdig. Og mye av det henger nok sammen med hvor omfattende det rotsystemet er. Store, gamle bestand som har fått et dypt rotsystem er vanskeligere å bekjempe enn små og unge bestand. For å kutte ned slirekne kan du bruke enkle redskaper som en stor kniv eller en hagesaks. Men på store bestand vil en ryddesag med sagblad være mer effektivt. Ja, nå er vi ferdig med å kutte ned dette store bestandet. Nå er det bare å vente den tiden det tar før slireknen har vokst seg så høy. Da kan vi komme tilbake og sprøyte den med plantevernmidler. Slirekne sprer seg ikke ved hjelp av frø. Den sprer seg ved hjelp av plantedeler, enten det er de overjordiske delene eller røttene. Og selv små deler har evnen til å skape nye planter. Grunnen til at vi likevel i dette tilfellet kan la det ligge her sånn, er at vi har lagt disse planterestene på det stedet som allerede var bevokst med slirekne, så vi har ikke tatt noe nytt areal med det. Og så skal vi tilbake hit og behandle oppslaget med plantevernmidler. Da vil vi også behandle det som vokser opp fra dette her. Nå står vi i Kjaglidalen igjen, halvannen måned etter at vi kutta ned dette første gang. Og da har de vokst seg såpass høye på den tida. De er fortsatt litt høyere enn det jeg gjerne skulle ha hatt dem, men uansett så er det mye enklere å håndtere nå enn det høye bestanden vi hadde i starten. Nå består jobben i å bladsprøyte det oppslaget her. Stort sett bruker vi produkter med glyfosat som virkemiddel, og brukt av produsentens anbefalte blandingsforhold for bladsprøyting. I de tilfellene det tar flere år å bekjempe en lokalitet, kan det være lurt innimellom å benytte et alternativt virkemiddel for å motvirke resistens. Husk også å blande inn blått farvemiddel i blandingen, slik at det er enkelt å se hvor du sprøyter. Nå står vi i et område hvor vi har bekjempet parkslirekne. For 3 år siden så sto den skogen så høy her sånn. Og nå ser det sånn ut. Men selv om vi har holdt på med dette området i 3 år, så er det fortsatt planter som kommer opp. Så derfor er det viktig å fortsette den kampen i mange år, helt til siste planten er borte. Her står vi ved en hageavfallsplass hvor noen har dumpet slirekne. Det har gitt opphav til et nytt bestand. I og med at vi er såpass tidlig ute her, sånn, så er det enkelt å bladsprøyte det og bli kvitt det på den måten. Hvis du har slireknebestand som er forholdsvis lite, men høye planter, så kan du bruke en kraftig sprøyte og sprøyte giften inn i stammen. Det er veldig effektivt. Bruk gjerne en syl for å lage hull, da stammen kan være veldig hard å komme gjennom. Når det gjelder blandingsforhold, så bruker du produktets anbefalinger for stubbebehandling. Et annet alternativ er å kutte ned planten og sprøyte direkte opp i røret. Det må skje umiddelbart etter at du kutter. Blandingen er det samme som på stubbebehandling. På denne siden ser vi resultatet av å bruke litt mer innsats første gangen. Her har vi kuttet ned og sprøytet plantevernmiddel opp i stubben med en gang. Nå skal vi også sprøyte det som er oppslag. Da har vi fått 2 omganger med plantevernmidler på dette her sammen. På den siden her så har vi kun kuttet ned og har ventet på at det vokser opp igjen. Nå skal vi bladsprøyte det, men da har vi kun fått 1 behandling med plantevernmiddel. Så resultatet av de 2 metodene varierer ganske mye. Litt mer innsats,
mye bedre resultat, litt mindre innsats, resultat, men det tar lengre tid.